fører han fortsatt. Har det skikkelig magedrag foran Rune Yoghurt og... Proffrytterne Gabriel Rask og Fredrik Willmann var på startlista når Eidsvoll Sykleklubb arrangerte sitt årlige ritt for tredje gang. Jeg er hjemme nå, så står jeg med Norges Cup, så da er det, nivået er jo blitt høyere og bedre, så jeg synes det er litt artig å være med. Og så er det et par unge gutter på Ringerike som jeg gjerne vil kjøre litt løp med, kanskje jeg kan lære dem noen triks, så synes det er artig å se gamle kjente igjen. Totalt 500 deltakere. Derav 186 i klassen menn elite. Norgescuprittet dras i gang fredag med temporitt, som domineres av to eldre, men langt fra rustne herrer. Gamle gubber er jo best på tempo, du ser det. Knut Anders Fostervold, neste sykkelklubb, på tredjeplass. Ambisjonene er for så vidt høye dem, men jeg har ikke tid til å kjøre som veldig masse løp. Så det blir å fokusere meg på et 2-3 løp og ferdig med det. Så... Dette var over forventningen i forhold til det jeg trodde jeg var. Mens den garvede terrengsyklisten Geir Lien fra Nes sykkelklubb drar i land seieren. Jeg var usikker på hvor helt hvor formen var, for jeg har ikke drivet presset så mye på, men jeg kjente underveis at det var noe å trå på med, så da er det ekstra moro å vinne med noen få sekunder. Disse splittes av Joke Bianchis Fredrik Willmann, som på lørdagens fellestart tar en overlegen seier. Er du overrasket hvor lett det var i dag? Nei, jeg føler meg bra. Blir meg sterk om dagen, og jeg har vært sterk hele vår egentlig. Litt kjipt med det som skjedde i Betang, så jeg vil ha en liten revansj her. Elitens kanskje gladeste palleplass erobres av Frode Birkeland Solberg, med annenplassen etter Willmann på lørdag, og en tredjeplass sammenlagt. Veldig godt fornøyd. Min første andreplass noensinne. Jeg har aldri vunnet et sykkelritt, men det begynner å nimme seg. Søndagens 152 kilometer lange etappe ble et frist ritt og vinnes av Raumerytter Vegard Robinson Bugge fra Tønsberg foran Vegard Breen og Gabriel Rask. Er du overrasket at du vant i dag? Ja, egentlig. Det var jo ganske tøft selskap her med Joker Bianchi og Gabriel Rasko. Så det var fin seier. Jeg var kanskje en av de beste Norges Cup-seierne mine, så det var moro. Sammenlagt seirer Fredrik Willmann. Og det gror godt i norsk sykkelsport. Ja, det er mange unge som har bra trøkk. Særlig, jeg vet ikke hva han heter, men jeg får sånn det som ble tre sammenlagt. Han var positiv, overrasket bra han.